Jeg heter Jon Evo, og jeg har skrevet 91 bøker, de fleste av dem for barn og ungdom. Jeg egentlig forfatter veldig mange sånn hatter og masker og forkledninger og sånn. Den som følger på med på hvilke bøker jeg skriver, vil se at jeg innom veldig mange typer sjangere og type bøker I løpet av et år. I år for eksempel så har jeg en løveunge for de aller minste, som heter Monster. Jeg har lavet en bok om middelalderen I Norge, og jeg har lavet en om vikinger. Jeg har kommet selvsagt med en ny Otto Monster-bok, Otto Monsters møkkaferie. Så har jeg to skumle noveller I en av de nyeste Margot Bein-bøkene I Kort og Grøss. Og ikke minst så har jeg lavet et stort oppslagsverk om alle norske konger og dronninger. Og den handler om de da 64 kongene og damene deres som har regjert dette landet de siste 1100 årene. Du trodde kanskje at konger det var sånne typer som satt med en gullkrone på huet og satt på en trone og kommanderte folk rundt og sånn. Men så ikke helt sånn allikevel. Det ganske mange forskjellige typer konger. Så her får du vite for eksempel hvem var sjørøver. Hvem var gæren? Hvem var det som drepte brødrene sine? Og hvem var det som var gift med opp til flere damer samtidig? Og grunnen til at jeg har så altså, mange hatter og masker, det at jeg egentlig en veldig nysgjerrig forfatter. Jeg blir stadig interessert I nye ting. Eller lurer på hvordan det ville være å skrive en annerledes bok, eller kanskje en bok for veldig små barn, eller et leksikon, eller sånne ting. Og siden jeg har altså dette talentet for å finne det rette ordet og smi dem sammen til setninger, så skriver jeg om det som jeg interessert I. Og enten det nå da for små barn eller oppslagsverk, eller om det middelalderen, eller vikinger, eller zombier, eller konger altså. Og sånn kommer jeg til å fortsette. Så hvis du vil være med på en rar og vilter ferd gjennom alt som interesserer meg, så det bare å følge med på de neste bøkene mine. Men hva som kommer til neste år, det selvsagt en hemmelighet.